Tusen takk. Jeg har egentlig bedt om å få lov til å presentere bandet. Øyvind svarte egentlig aldri på det, så siden han tross alt er gjest og vært dratt helt fra Kløfta, så dratt helt til Kløfta. Så bare stjæler jeg den anledningen, jeg. Jeg har allerede presentert Brian Feeney her, eller Bjørn Kjernås, som jeg også liker å kalle han. En stor applaus for han. Og jeg har faktisk hatt gleden av å spille i banden siden jeg var 15. Dette er første gang jeg spiller med en trommeslager som man ikke trenger å ha i bur før og etter konserten. Tusen takk, det er en stor fordel. Hans Petter Kværner har også en ting til felles med verdens kuleste og tøffeste trommeslager, og da snakker vi selvfølgelig om Charlie Watts. Han er like pen i høyt tøyet, og så tror jeg kanskje han driver med oppdrett av araberester på farmen sin på Kløfta. Og til høyre så står jo da Elmia Maestro, som det så fint heter, altså selve sjefen i bandet. Det har jeg skjønt at bare en øving, lagkaptein, han som teller oss inn og ut og sånt nå. Og sannsynligvis for meg, så er det nærmest jeg noen gang kommer å spille med James Burton, og det er en stor ære å spille sammen med Jan Peters. Men så har det seg sånn, da, mine damer og herrer. Uten Dave Davis, så ville det ikke vært noen Ray Davis. Uten Dave Knopfler, ville det ikke vært noen Mark Knopfler. Og uten Tom Fogerty, ville det ikke vært noen John Fogerty. Og på min venstre side så står lillebroren, han som alltid må rette opp feilene til storebroren. Jeg vet alt om det der, jeg lever selv. Svein Peters. Og så har vi jo denne lange Joey Ramone-aktige framtoningen i midten her. Det slo meg når jeg kjørte hit at hadde Woody Guthrie vært en tidligere pensjonert fotballspiller fra Jessheim-traktene som hver lørdag skrev om husholdningstips i Romerikes Blad, så ville han sett ut som Øyvind Moe Larsen. Jeg er veldig glad for å kalle han her, Øyvind. Han er en god maler, og etter hvert skjønte ut at han liker å slåss mot vindmøller, akkurat som meg. Og så sist, men ikke minst, og det er en litt sånn pussig historie, første gang jeg fikk forespørsel om å være med The Men I Couldn't Shave og spille med dem, så oppfattet jeg ikke bandene, navnet på bandene. Men jeg oppfattet det slik at keyboardisten het Roy Bitten, så jeg sa selvfølgelig ja på flekken. Etter hvert så skjønte jeg at det var feil, at det ikke var Roy Bitten, men Roy Botten. Men likevel, da var det for sent å takke meg. Og så vidt jeg vet, er vel Røy den eneste her som har ligget på hitlistene, på toppen av hitlistene faktisk. Og det var ikke med Born in the USA eller E Street Band, men jeg tror det var med Røy og Rypejegerne. Han har i hvert fall vært på VG-lista. Og med det skal vi